Ja, jeg synes det har vært en god debatt. Det var noen som prøvde å skjære ut litt i forhold til formuesskatt. Den hører jo egentlig ikke hjemme som debatt i dagens tema. Jeg tror vi skal konstatere at vi på mange måter har et veldig godt skattesystem som det er bred enighet om, og som fungerer ganske godt. Så får vi kanskje fortsette debatten rundt at noen deler av det som i hvert fall Høyre mente var et forlik i 2006, det er ikke fulgt opp via at formuesskatten skal bort, men det hører hjemme andre steder. Jeg synes jo debatten Breen var inne på det at de fleste er fornøyd, og det skulle jo bare mangle, noe annet hadde jo vært en katastrofe. Så det det må bare ligge i bånd, at de fleste skal selvfølgelig være fornøyd med hvordan man blir behandlet. Så er det også et spørsmål hvordan måler man fornøydhet, for det kan jo være at folk er fornøyd med å slippe særlig mye arbeid med selvangivelsen gjennom de forenklinger som foregår. Men det er jo også, som vi var inne på i replikkutvekslingen, det er faktisk en problemstilling. For kanskje man rett og slett bare fjerner seg fra det man egentlig ikke ønsker å sette seg inn i, men som man allikevel har et ansvar for. Så her ligger det ganske mye problemstillinger som vi i hvert fall bør være oppmerksom på. Forslaget dreier seg jo om hva gjør vi med de som havner utenfor og som ikke blir behandlet på en god måte, og det er der vi ønsket å ha fokus. Jeg synes de fleste har i og for seg hatt det. Der synes jeg det er jo litt underlig egentlig at Frp gikk såpass høyt på banen i noen innlegg, for regjeringen har jo faktisk kommet opposisjonen i møte gjennom at man skal komme tilbake til Stortinget med en sak på egnet måte, og det burde man ta til seg som en liten seier, og at her er bevisstheten økt rundt problemstillingen. For man kan jo ikke se bort fra at det er en ganske bred og sammensatt og utfordrende problemstilling å gå inn i. Det vil få utslag i forskjellige typer retninger når man begynner å gjøre grep innenfor et sånt system. Jeg synes i og for seg Breen hadde rett i det at de endrede forslagene fra Frp illustrerer jo at dette er kanskje ikke så enkelt, og det fikk vi også fram i høringen. Men i bunn og grunn så vil jeg gjenta det jeg i og for seg prøvde å si også i innledningsforedraget, det er at det dreier seg om makt, og det dreier seg om at maktfordelingen mellom skattyter og samfunnet må være noenlunde lik når man går inn i en tvistespørsmål rundt ligning. Det dreier seg om kompetanse, og at kompetansen ikke brukes til å dytte ned skattyter. Og det dreier seg om å styre prosessen og gi tilsvarende muligheter for skattyter til å sette krav overfor ligningsvesenet når man først er i en konflikt. Og her regner jeg med at den saken som da vil komme til Stortinget, tar inn over seg det hele brede spekteret av problemstillinger. Takk.